Ja, ny dag og ny kalender. I dag har vi kommet til en spiller som jeg har, eller vi har, utrolig mye respekt for. Vi vil egentlig ikke snakke for mye dårlig om henne. Han er har blitt en legende i Rosenborg, og han har spilt utrolig mange kamper. Jeg vil inn med flest kamper på laget nå, med veldig god, med god margin. Så det er en kar som har respekt i garderoben. Ja, han er en sånn, han er en lederskikkelse. Han er litt sånn farsfigur for enkelte spillere. Det er han folk snurrer og vinner seg til hvis det, de sliter med noe, har noe tunge spørsmål de trenger svar på, sånn, så er han her en fin type for dem. Men samtidig så skal jeg si at han er vel en av dem i Norge, tippeligaens historie, som har tviholdt lengst på håret sitt før han endelig tok det fornufta og hva gjør det av. Og nå er han jo, han klær jo den sveisen han bærer nå, det, han er en skikkelig kjekkass, intense øyne. Så holder han jo på å utdanne seg til å bli advokat, og det er noe jeg tror han å lykkes bra med. Så er vel en mann som har flere strenger spilt på, kan vel passe i flere yrker. Ja, jeg tror alltid at han kommer til å bli snekker, da, for han er jo veldig glad, han har jo en stor fin hammer som han er god til å banke med, så jeg ble litt overrasket da advokatutdanningen kom på bordet. Ja, han er jo en handyman, men det er en pakkeløsning, kan vi si. Ja, der får du full pakke. Hear the music play. Every time we sing, tequila glasses ring.